Jeg er litt sulten, du? Nei, egentlig ikke. Jo da. Nei. Vi spiser litt da, herregud. Mam! Oh, mam! Ja, du snakker at spist, da er jeg ikke sulten. Mam! Nei, bare må jeg ikke se rett i behåret, ikke veldig nytt, ikke sørst mye gjort det. Åko Cooper tar paksa zoten. Oh, mam, må spørre tid. Abo boka? Det er spørre tid. Du gjør det med på vakken. På mam, boka, abo boka. Hva skjedde? Maten er straks ferdig. Tjenere! Tjo mange ord, tjo, et. Tjo, den som jeg ikke gjør denne handen. Heide. Heide, spes jeg skuffet. Jeg kommer bare for å ta fart på dette. Heide, tjo. Kom, maten er klar. Ja, men jeg er ikke sulten, altså. Kom, jeg har laget mat. Det er veldig god albansk mat. Det lover. Du kommer til å like den. Kom, bare smake litt grann. Kom. Tjenere, tjo. Du måste inte med bara bukta etasjepulta. Hej då, mamma. Hej. Du kan spise litt, da. Jeg er virkelig ikke sulten. Ja, men hva kan du si fra? Jeg kan smake litt igjen, da. Ja, ja. Jeg tenkte meg det. Ja. Jeg er mett, altså. Skal du ha mer? Nei, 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 nei. Nå er jeg helt full, altså. Litt til, altså. Spis det. Nei, jeg er mett. Jeg er virkelig mett. Mam! Nei, seriøst. Mam! Jeg er mett. Pappa! Jeg er mett, altså. Ah, spasker, mamma, du har hjemme. Se her, du skal få mer, se. Nei, det går bra også, jeg er mett, jeg har spist masse. Nei, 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 du skal få mer, masse, masse. Ja, ja. Hvordan går det med din mamma? Det går bra med mamma, men jeg har spist masse. Nei, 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 se her. Det er nok. Det er kjempebra. Takk skal du ha. Skal du ha dessert, eller? Snakk med oss, kompis. Ja, men, øy! Nei. Hæ? Jeg er litt sulten nå. Skal du ha mat? Ko, sa jeg monto. Jeg da har vi nere mer. Ni kreid løp ikke så hunger. Nei, det går bra. Ok. Mamma! Det er bare jeg som skal ha mat! Tjekan dole ikke tash. Epse i tash jo. Amor er kalli på løp i, ha? Asse kan jeg men vet at dette. Fpomor er heit som vet noen av ti. Jarle, maten er klar! Jeg skal bare gå og spise litt mat, ja. Du kan se på TV mens du. Koko? Noen vet det. Jeg sier først jo. Koko på dal. Kali. Magar. Tarski med dekoni. Med bomommet med vet på denne sen. Python på korsello. Kjendrim, har du lyst på noe? Ja, takk. Noe drikke? Bokedia, sa du vann. Hva da? Kan du hente litt vann, takk? Ja, vann skal du få, vet du. Ja, tusen takk. Jeg er litt sulten, ass. Er du? Nei, egentlig ikke. Jo da, litt. Nei. Jo. Jo. Nei. Jo. Åh, djørga med baki, jeg sa meg kameran. Vi kan jo spise litt, da. Jeg er seriøst ikke sulten. Da kan du si fra til hun. Nei, jeg kan smake på den litt, da. Skal du ha dessert?